Hei, Henrik fra Skigo TV. Nå skal jeg snakke litt om HF-serien til Skigo. Dette er da festevoksen, og det er en topp racing-voks som dekker alle forhold. Den har hele temperaturspektret. Det er høyt florinnhold, det vil si at den hindrer ising på problemføre, som fallen nysnø. Den er også ytterligere forbedret, så den ikke skal ta opp skitt og smuss. Hver voks har da individuelle egenskaper. Noen tåler veldig aggressiv snø, mens andre er mer tåler alle forhold. Videre så er voksen også tilpassningsdyktig til de forskjellige førene. Det vil si at om det skulle bli små forandringer i snøen, så vil voksen tilpasse seg dette. Dette er en komplett serie som dekker alle forhold. Den dekker hele temperaturspektret, og ikke minst dekker alle snøtypene. Og her kan vi si at kvaliteten speiler prisen.